وأما تعرضن عنهم ابتغاء رحمة من ربك ترجوها فقل لهم قولا ميسورا، ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك، ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا. إن ربك يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر، إنه كان بعباده خبيرا بصيرا. Det er en stor glede og ære for oss her i Helland-rapporten å få snakke med filmskaper og forfatter og Norges kanskje viktigste stemme og en av Europas viktigste stemmer når det gjelder kunnskapen om Midtøsten og Europa og de kulturelle krysningene og kampene vi lever midt i dag. Waleed Al-Kwaisi. Dette er en Herland-rapporten spesial, hvor du forteller oss av din rike kunnskap og forståelse om dette feltet som er så viktig i vår tid. I dag skal vi snakke om Jesus i islam. Og det er et vidt og bredt spekter med spennende informasjon du har å fortelle oss nettopp om dette. Så la oss få høre dine tanker, Waleed Al-Kwaisi. Da jeg leste om Jesus i den muslimske tradisjonen, ble jeg fascinert av det bildet muslimene hadde og har av Jesus. Jeg kan fortelle for eksempel. Det er et menneske som kom til denne verden, skapte største revolusjon, endret våre tanker, men han eide ingenting. Ifølge tradisjonen fortelles at Jesu eiendeler var bare to ting. Så det er symbolsk selvfølgelig, ikke 100%, ikke konkret, men det er symbolsk hvordan de dyrker denne personen. Jesu eiendeler var bare to ting, kun to ting. En kam og et beger. Og da Jesus så en mann som kjemmet skjegget med sine fingre, kastet han kammet. Men da han så en mann som drikker fra elven med sine hender, kastet han begeret. Så han eide totalt ingenting. Dette mennesket skapte største revolusjon i verden og også i islams historie. Jeg kan fortelle om dette også. Vi har en imam som var den fjerde kalif. Imam Ali, profetens fetter, og gift med Fatima, profetens datter. Han var veldig klok. Han skrev fantastisk bok. Beste språk som finnes i verden. Veldig fascinerende. Han forteller om Jesus på denne måten. Dette er første gang blir oversatt til norsk. Se hva han sier. Han sier: Jesus brukte en stein som pute. Han hadde grove klær på seg. Han spiste bygg. Ikke vete, bygg er veldig billig. De fattiges kost. Hans pålegg var sult. Hans lys i natt var månen. Hans ly om vinteren var jordens øst og vest. Hans frukt og yrter var det som grodde i jorden for dyr. Han hadde ikke en kone som fristet ham, eller en sønn som gav ham sorg, eller formue som tok hans oppmerksomhet. Han hadde ikke grådighet som ydmyket ham. Hans ridedyr var hans føtter, og hans tjener var hans hender.
tenk på dette mennesket, som blir sett på denne måten. Hvordan muslimene har dyrket Jesus, erkjente ham, aksepterte ham, betraktet ham som en del av islam. Og i islam, det finnes ikke en muslim i hele verden. 1,7 milliarder muslim i verden. Ingen av dem som kan si, jeg muslim, men jeg tror ikke på Jesus. Aldri. Å tro på Jesus akkurat å tro på Mohammed. Jesus har en særstilling blant alle profeter ifølge muslimene. Han ikke som andre profeter. Andre profeter kom til livet, leverte et budskap og forsvant. Jesus, nei, han kommer tilbake. Hvorfor? Hvorfor kommer han tilbake? Jeg kan forklare dette. Muslimene tror på Mohammed som profet, som leverte budskapet og døde. Ferdig en historie. Men 1,7 milliard muslim venter Jesus nå at han kommer tilbake. Men hvorfor Jesus som kommer tilbake, ikke en annen profet? Det noe med Jesu oppgave. Fordi da han kom første gang, det hvordan muslimene tolker dette, da han kom første gang, han sa, jeg kom ikke for å ødelegge lovene, Moses lov. Jeg kom for å oppfylle. Og det vil si, han erkjente og aksepterte Moses lov. Det jødenes sharia, loven. Han sa ikke jeg imot, nei. Det samme lov som han betraktet som referanse. Men han fornyet troen. Reform, han skapte reform i jødedommen. Han fikk dem til å tenke annerledes. Han fikk dem til å tenke at det ikke seremoniene, ikke Gud, men mennesket som i sentrum. Dette Guds mål, dette Guds hovedbudskap. Mennesket som hellig, her. Når du ser på mennesket som hellig, Gud blir glad. Dette hans reform. Så han aksepterte sharia som ble åpenbart før ham. Og fornyet troen. Når kommer han nå? Hans Jesu gjenkomst. Og vi har detaljer om hvordan han kommer, hvor han dukker opp, hvordan han ser ut, og hvem som følger ham. Når han kommer, så han vil si det samme. Jeg kom ikke for å ødelegge Mohammeds lov som var før meg, som ble åpenbart før meg. Men han kommer til å fornye troen, skape reform i islam, få oss til å forstå sharia på en ny måte, på samme måte han gjorde det første gang. Og derfor venter muslimene Jesus. Og hvis vi går tilbake til historien, hans budskap, kjernen i Jesu budskap, rettferdighet. Han var veldig streng. Han sa, dere skal ikke samle skatter på jorden, hvor møll og mark ødelegger, og hvor tyver bryter inn og stjeler. Og da de rike ønsket å følge ham, han sa til dem, dere kan ikke dyrke to guder, enten Herren eller Mammon, enten pengene deres, eiendom, formue, eller Gud. Så han sa til dem veldig klart, gå, selg din eiendom, del til de fattige, og kom og følg meg. Dette betingelse for at man blir med i Jesu bevegelse. Dette verset, du vet, en av Koranens hovedkilder Bibelen. Muslimene tror at, nei, det som blir åpenbart til Jesus blir åpenbart til Mohammed. Og det et vers som blir tatt
precis till Koranen. Och detta verset säger: Dere som tror, många rabbiner och munker förtärer folks egendom till ingenting och skapar hållningar på Guds väg. De som samlar sig skatter av guld och sölv och icke brukar dem för Guds sak, för dem skall du bebude en smärtelig straff. Detta finns i Koranen, kapitel 9, brydde, at-taube, vers 34. Och vad fortäller detta vers? Detta är akkurat det verset som jag läste tidigare i Bibeln. Det är det som Jesus sa. Icke samt skatter av guld och sölv. Hvordan klarte muslimerna att förstå detta vers? Det är tre tolkningar som delte muslimerna till tre fraktioner. Det är akkurat detta. De som mente att se, det står deras som tror, många rabbiner och munker samlar skatter av guld och sölv. Så detta gäller kristna och jöder. Det gäller inte oss muslimer. Men de andra mente nej. De mente och de förstår verset på en väldigt smart måte, på samma måte Paulus gjorde. För de Paulus sa att Jesus accepterade inte det rike i Guds rike. Han sa det är väldigt vanskeligt för en rik att komma in i till himmelrike. Men Paulus accepterade dem. Visst de betalar lite pengar, ett procent för att komma in. De betalar almisse till de fattiga och accepterade dem in. Det är två forskjelliga projekter. Paulus tänkte på en stat, en civilisation. Jesus var en stor revolutionär. Han vill ändra tankarna. Han är totalt annorledes. Och så, dessa muslimer, och så förstod detta på samma måte som Paulus. De sa, de som samlar skatter av guld och sölv, de kan betala almisse. De kan betala pengar till de fattiga och de blir accepterat. Då är det inte något farligt. Men imamen Ali och hans tillhängare som var verkligen revolutionär, totalt annorledes, han mente vi kan inte uppnå rättfärdighet på jorden och vi har klassaforskjeller. Vi må förstå verset akkurat slik Jesus förstod verset. De rike må dele sine formuer, sin egendom, og de blir, når de deler egendom bland folk, så det blir rettferdighet bland folk. Det blir ikke fattige bland dem, så det blir ro og ikke kaos. Han forstod dette på den måten. Vi må følge profetens tradisjon. Jesus har gjort dette, vi må gjøre dette. På denne måten forstod Ali dette verset. Och därför vi har islam blir delt till två. De som hörte till Umayyadernas fraktion, det är dynastier som styrte islams historia efter kalifatet, och de har förstått verset på den måten att vi tar skatt från folk, vi delar lite till de fattiga, hvis det blir uppror mot oss. De som vill ha rättfärdighet, vi undertrycker dem. Det är Umayyaderna. Imamen Ali mente att nej, de fattiga må leva i lika stilt med de rike. De rike må dela sina egendommer, sina formuer. Och på den måten skapar vi rättfärdighet på jorden. Och därför vi har Ahle Sunna wa Jamaa, och vi har shia-muslimer och de som hör till Ali idag. Det är egentligen grunden till denna kollision mellan de två. Tingen blir ändrat i ettertid, men kärnan av konflikten är här. Så, jag vet idag, de flesta här i Europa menar att islam är orsaken till konflikt. Islam hatar kristna och jöder.
og det vil aldri bli fred fordi på grunn av dette hatet. Og jeg husker en gang da jeg så på TV terrorhandling I Frankrike, hvor en fredelig kirke holder gudstjeneste I Frankrike, en prest som 80 år gammel, kanskje mer enn 80 år, blir angrepet av to kriminelle, grusomme terrorister. De slakter ham, og de sier, vi gjør dette I islams navn. Og så leser jeg på nettsidene, på nettet, at dette islam, og dette referanse I islam. Og da tenkte jeg, hvor de dette fra? Det ble tatt ut av lufta. Fordi det som jeg vet om islam, det jeg leste, stikk motsatt. Hvorfor? Hvis du leser Koranen, så profeten Mohammed ble nevnt 4 ganger. Men Jesus ble nevnt 25 ganger. Messias, Kristus, ble nevnt 11 ganger. Maria, jomfru Maria, mor til Jesus, ble nevnt 34 ganger, mens Mohammed ble nevnt bare 4 ganger. Og de ble ikke nevnt på en dårlig måte, tvert imot. Koranen sier, de nærmeste til de troende, de nærmeste til muslimene, de kristne, fordi de har prester som ikke hovmodige. Det som står I Koranen om Jesus, var bare det som fantastisk. Utrolig. Og så, hvordan behandlet profeten Mohammed de kristne? Jeg kan gi et eksempel. Mange eksempler selvfølgelig. For eksempel, da profeten utvandret fra Mekka til Medina. I Medina bygde han en liten stat. En makt. Han ble maktfaktor. Han ble en konge. Han dominerte et område. Og så de kristne I Najran. Najran et område I Yemen hvor de kristne bodde. De kom til profeten Mohammed for å forhandle om forholdet mellom kristne og muslimer etter at profeten blitt en maktfaktor. De forhandlet med profeten I regjeringskvartalet, og det var moskeen, og de snakket med profeten, og så de munker, 60 munker, kristne munker. De så at tidens bønnetid nærmer seg. De sa til profeten, vi beklager, vi vil ha pause. Og så, de sa, vi skal gå ut. Han sa, hvorfor? De sa til ham, det bønnetid, og Gud viktig for oss, viktigere enn denne samtalen. Han sa, det så hyggelig, dere I Guds hus, og deres Gud den Gud jeg dyrker. Varsågod, kom her I moskeen, dere kan holde Guds tjeneste her I min moské. Tenk på dette, og du kan sammenligne dette med de to kriminelle marokkanere som slaktet en fredelig, gammel, 80 år gammel prest som ikke skadet hverken islam eller et menneske på jorden. Første kalif sendte sine soldater for å erobre verden. Han ga dem ordre. Når dere kommer I nærheten av kristne kirker eller klostre, ikke kom I nærheten, la de leve I fred. Kalifen Omar, han så en kristen mann I Medina, fattig og tigger. Han sa, hvem dette mennesket? Hvorfor han tigger? For det ikke akseptert at man tigger I islam. Muslimen aksepterer ikke at noen tigger. Det finnes statens budsjett som gir dem mat og drikke. Det akkurat som NAV, som sosialkontoret. Så han så
denne kristne gamle mannen. Han sa, hva var dette? De sa, en kristen. Så, og hvorfor han tigger? Har han betalt skatt, jizje, i hans liv? Fordi de kristne betaler jizje. Det skatt for at de ikke drar til krig med muslimene. De forsvarer ikke landet, og derfor de betaler erstatning. Så han sa, har han betalt jizje? Ja, i hele hans liv. Og nå, han tigger, han må få nok mat og drikke. Han må leve på statens budsjett. Dette hans rett. Og det en kristen gammel mann. Noen sier det en jøde. Noen, men det det samme. Da profeten Mohammed erobret Mekka igjen, fordi han utvandret fra Mekka til Medina, så samlet sine soldater, 10.000 soldater, og erobret Mekka. Og kom inn i Kaaba. Og Kaaba var en kirke. Du vet, Kaaba en kirke. Og da han kom inn, så han så alle Bibelens figurer var tegnet på veggene. Abraham, Jakob, Moses, Jesus, moren til Jesus. Så han kom og satte sin hånd på Jesus og Maria, på den tegningen. Og han sa til sine tilhengere, vask alle andre tegninger, unntatt det som under mine hender, Jesus og Maria. Det vil si han dyrket dem. Og tenk at den personen som passet på ham, oppdro ham i troen, var onkelen til hans kone, Khadija. Han var kristen, og han var den første som oversatte en del av Bibelen til arabisk. Og det var den personen som erkjente Mohammed som profet. Da profeten fikk åpenbaring og kom til Khadija og fortalte henne det som han opplevde, hun dro til hennes onkel. Hun sa, Mohammed forteller meg det og det, hva dette? Han et godt menneske. Han sa, jeg kjenner ham. Dette den åpenbaring som ble åpenbart, revealed til Moses. Så det var en kristen som erkjente profeten Mohammed som en profet. Så, og i tillegg, han giftet seg som en kristen, fordi mens han giftet seg med Khadija, giftet han seg ikke med andre, helt inntil hun døde. Så han ble fri.